Da er det på tide for skjegg å gå, folkens. Holy kø. Hei folk, jeg filmet ikke noe sånn avslutning, ha-det-greier eller noe sånt. Jeg endte opp med å bare legge med i går. Nå sitter jeg her i bilen med mamma og Tor og vent. Hvor er dem? Å nei. Dag er her. Jeg har kidda på Nico. Dag har adoptert meg, så det er bare det vi gjør nå. Som dere så tidligere, så snakket vi om at vi skulle kjøre hjem i dag også, fordi vi skal tilfeldigvis hjem samme dag også, liksom. Så der er jo mest convenient to turene nok en gang. Yep. Det er søndag, my dudes. Vi har akkurat passert Lillehammer, eller vi er på vei ut av Lillehammer nå. Det er for eksempel der er Høgskolen i Lillehammer bortpå. Der er liksom sånn på toppen der. Der er Høgskolen i Lillehammer. Ja. Der har man sånn filmlinje. Blant annet dama til Truls går der. Er det det? Ja. Hvor bor Truls egentlig? Han bor i Oslo. Det blir jo heftig lang distanse da, blir det ikke? Jo, men det har fungert, tydeligvis. Vi stoppet i Lillehammer da, som Dag sa. Jeg skulle kjøpe sånn jævla adapter-ting til mobilen min da, fordi jeg har en sånn retard-mobil, ikke sant? Der Apple bare stoppet med AUX-utgang. Så jeg tenkte jeg skulle kjøpe en adapter da, sånn at jeg faktisk kan høre på musikk og sånne ting. Men så, i øyeblikket jeg skulle gå inn døra til senteret da, så innså jeg jo det at... Det er søndag. Ja, når døra ikke åpnet seg, så var jeg sånn... Søndag, ja. Det er søndag i dag. Jeg endte opp å bare gå rundt i hjørnet for å se etter Dag. Og så jeg McDonald'sen fra vloggen på veien ned hit. Så var jeg sånn, Link i beskrivelsen til den vloggen, eller oppe i et av hjørnene. Ja, jeg kan poppe opp i hjørnet akkurat nå, faktisk. Men ja, så jeg den da. Det var jo akkurat der jeg filmet, liksom, på veien ned hit. Så var jeg sånn, på en liten verden, liksom. We'll come full circle. Ja, faktisk. Det gjorde egentlig OCD-en min litt glad. Hvis dere hører den klirrelyden, så er det en Red Bull som jeg liker å bære på. Det er Red Bull min, faktisk. Er det? Ja, det er fra Sverige-turen, vet du. Du hadde kjøpt en Red Bull, og så har jeg ikke giddet å ta den ut. Vi har snakket om at det er liksom ikke noen barndom uten å dra på 100-fossen et par ganger. Så Dag, du har bodd litt sånn i området her da. Så det er kanskje mer naturlig for det, men til og med jeg som har bodd. Ja, liksom på Vestlandet, liksom. På Eide og sånt, liksom, i barndommen. Til og med jeg drar på 100-fossen. Jeg likte noe mest å kjøre den der raftinga, hvor du sitter i den der... I den liksom sånn gummigreia, og så kjører rundt på en sånn der veldig sånn kraftig strøm. Ja, det var gøy, men jeg husker at jeg synes det var litt skummelt da. Ja. Men nå er det jævlig mange år siden jeg har vært der da, egentlig. Ja, jævlig mange år siden jeg gjør det også. Men oh my kø. Det har vært kø liksom sånn herifra, eller fra Mjøsbrua og hele veien hit, og hele veien opp hit liksom. Det er langt forbi Hundefossen. Folk kommer jo fra Kvitfjell, som er litt oppi her, som er sånn som Hafjell, liksom, veldig kjent sånn akested og sånne ting. Jeg skjønner liksom ikke hvordan de har klart å holde snø i fjella i denne varme påsken her. Altså, jeg var nylig ut at snømaskin og en ting da. Jeg var sånn, hva slags black magic er det her, liksom. Jeg visste ikke at det gikk an. Hva? Sånne maskiner som lager sånn Ja, snøkanoner, ja. Ja, jeg visste ikke at det var en ting. Jeg var sånn, hvordan får man lager man snø i det? Det er bare at de skyter ut vann som de har kjørt med noe sin i gamperæva. McDonald's dro på sånn skitur, men det var jo nesten ikke fjell en gang de sånn for da. Det var sånn i The Pocono og sånn, hva det heter, i Jersey en plass. Jersey. Jeg klarer ikke Jersey-dialekta. Den er så gebrokken. Den er jævlig stygg, men jeg tror det er litt sånn som Grimstad, da. Liksom dialektet, eller aksenten er dødd ut på en måte. De fleste der snakker egentlig ganske vanlig engelsk. Ja. McDonald's snakker i hvert fall helt vanlig. New York-aksenten var egentlig litt sykt på en måte, synes jeg. Ja. I'm walking over here! Så Rocket Raccoon engelsk egentlig, som New York Raccoon. Forresten, onsdag fra vi recorder denne vloggen her, så er det Endgame. Endgame kommer ut på onsdag. Vi er i sluttspillet nå, folkens. Vi er i sluttspillet. Og herregud, jeg gleder meg så inn i svarteste gamperæva. Altså, jeg så Matt Pat sin video, og hvem han tror... Nei, jeg vil ikke vite noen ting. Nei, han har ikke spoilet noe. Jeg vet, men jeg vil ikke ha teorier eller noe. Jeg vil ikke vite en jævla ting. Ok, men det er bare sånn, jeg kan fortelle hva teorien går ut på. Han prøver å finne ut av hvem som er likely til å overleve, og hvem som er likely til å ikke overleve Endgame. Jeg hørte nok. Ja, jeg skal ikke si noe mer. Nei, fordi sånn, Marvel, plutselig har de begynt å legge ut alt for masse om Endgame. Først så fikk vi faen ikke vite titelen en gang.
Og nå bare, de lastet opp en kort teaser, og så en bittelitt lengre trailer. Og det var faen meg mer enn nok for min del. Jeg vil ha litt sånn mysterier rundt det. Og du har sett det, liksom, det var nok liksom? Ja, jeg har sett dem to, men så lastet de opp enda en trailer der sånn low-key spoiler ting og sånt også. Så Eskil så, han bare sånn, du ikke så det liksom, det er alt for masse. Jeg bare, nei, det er mer enn nok det han har lagt ut fra før. Jeg har sett, men jeg skjønner ikke de spoilerne. Altså det var legget fullt av sånne her poster og alt mulig sånn. Ja, Avenge the Fallen. Ja, jeg vet ikke, det blir litt masse. Og så har jeg hørt at Endgame-spoilers er tydeligvis ute allerede, og de sprer seg som wildfire på Reddit. Fordi at amerikanerne får den 26. april, vi får den 24. Ja, vi får se Endgame 2 dager før amerikanerne. Ja, når jeg hørte det, så var jeg sånn a surprise to be sure, bare welcome one på en måte. Men så var jeg sånn, jeg og Eskil, fordi vi vil se han i lag da. Så det må nesten bli på en helg, fordi at han bor på Mysen, ikke sant? Så skal vi ferdig med alt i dag og sånt. Så vi skal se han på lørdagen da. Så for vår del så er ikke det bra, fordi at da blir det større anledning til å bli spoilet. Ja. Dere får bare logge dere av nettet fra onsdag. Ja, vi var sånn Eskil, slett Reddit, slett Twitter, slett Instagram, slett Facebook, slett YouTube til og med, det er ikke verdt det. Fy faen, ja. Så alle kommentarer på alt, feeden min på Reddit, det er faen meg farlig. Jeg vil ikke vite en jævla ting. Dere våger ikke å skrive kommentarer og spoile. Jeg legger ikke ut der før jeg har sett Endgame i lova. Ja, det skal jeg være enig til at spoilers for Endgame, der setter jeg også en grense. Ok, folkens, så etter at jeg gikk av med Dag, så hoppet jeg bare på igjen i bilen med mamma og Tore og dem, fordi at Dag skulle lande vei til Volda og ikke til Ålesund. Filmet ikke egentlig noe annet spesielt på en hjem, men jeg vil da si at turen generelt, det er noe dagen etter, of course. Turen generelt var egentlig ganske koselig, og jeg er ganske glad for at jeg dro, faktisk. Det var litt fint å komme seg vekk fra alt og alle for en gangs skyld. Nå skal jeg egentlig avslutte vloggen, men jeg sitter her på rommet mitt nå foran PC-en, og jeg sitter og snakker med mine YouTube-friends Kais Nuga og Quais. Nå på Discord. Vi skal til å ta på en episode av Nordic Bros podcast, som er podcasten vi tre har i lag. For dem som ikke vet det, link i beskrivelsen. Sjekk den gjerne ut. Eller sjekk inn oppe i høyre hjørne nå. You know it, Dag. You know it. I know it. Vi skal ikke hinte noe i denne vloggen her hva denne podcasten handler om. Det får dere se når den kommer ut. Så da må dere følge Nordic Bros podcast. Ring med bjella, så vet dere når neste podcast kommer. Og da får dere vite hva vi skal snakke om i denne podcasten. Stemmer det. Den er vel forhåpentligvis ute innen det opptaket her kommer. Hvis ikke, så burde det være det neste som kommer ut. Så sjekk ut det. Ellers, abonner på Quais Nuga. Takk for at dere så på. Trykk ned og bli med i Vinteramenn i dag. Og så snakkes vi i neste stream eller video. Eller podcast. Og så snakkes vi. Ha det bra. Ja, gitt.